Du verden, hvor hardt du har jobbet! Vi rister også på hodet! Thor Hushovd, du et eventyr! Du det, og det har du vært lenge. Du leverer hvert eneste år! Lord har Jomfru Maria! Vi har Thor Hushovd! Og nå har han 100 meter igjen til mål! Hvilken parademarsj! Det bare å bøye seg i støvet! Gratulerer med dagen, Thor Hushovd! Det så deilig! Det så deilig! Åh, så trøyen han! Ja da! Nå klemmer vi! Nå tar vi klemmen! Oi, jeg gråter! Det så deilig! Og han en gratis passasjer mot Cotier! Det der fortjente du den annen plass. Sølv nederlag, men der kommer den nest tappreste på dagens etappe. Jeremy Roa har kjørt seg inn i klatretrøya i dag. Gratulerer, Jeremy Roa. Men gratulerer, Christian! Det den jævligste etappen jeg noen gang har kommentert. En lidelse!